Peter Andreas Munch ble født 15. desember 1810 i Dronningens gate i Kristiania. Han var en norsk historiker, språkforsker og geograf som er mest kjent for sitt store historieverk kalt Det norske folks historie. Dette verket skildrer Norges historie fra oldtiden og til og med middelalderen. Dette verket ble skrevet fra 1851 til 1863. Munch er også veldig kjent for sin teori som han kalte innvandringsteorien. Denne hevdet at nordmenn kom til Norge fra nord, mens svenskene og danskene kom til Norden fra sør. Fra 1837 underviste han i historie ved universitetet, hvor han senere ble professor. For å skaffe enda flere opplysninger til sin forskning på norsk middelalderhistorie, reiste han til Roma. Dette var en av hans mange reiser rundt i Europa. Her var han en av de første ikke-katolikker som fikk tilgang til arkivet i Vatikanet. På denne reisen ble han alvorlig syk og døde 25. mai 1863. Dette var da før han rakk å bli ferdig med sitt store historieverk. P.A. Munch var en av de første til å frembringe sitt syn i språkdebatten. I 1832 publiserte han artikkelen «Norsk språkreformasjon», der han hevdet at Norge burde bygge opp et skriftspråk helt fra bunnen av. I artikkelen kritiserte han blant annet reformatorene for å bygge opp et falsk patriotisk språk med innslag av både svensk og tysk. I flere hundre år i union med Danmark hadde Norge hatt dansk som skriftspråk, men etter unionsoppløsningen hadde Norge for første gang muligheten til å etablere sitt eget skriftspråk. Han hevdet at nasjonaliteten bygget på innbyggernes karakter og landets natur, ikke på språket, slik som reformatorene mente. Munch ville basere det nye skriftspråket på gammelnorsk grammatikk og på en dialekt som var nært opp mot norrønt. På denne måten ville man kunne hedre den norske storhetstiden. Å etablere et slikt skriftspråk ville være et nasjonalt tiltak og ville kunne bidra til å samle folk om ett talemål. Det var ikke nok med et eget skriftspråk, man ville også trenge egne nasjonalskrifter på språket. Da Ivar Aasen la frem sine undersøkelser av norske dialekter, fikk han god støtte av Munch. Hvor stort gjennomslag Munch fikk hos Aasen, kan man alltid være uenige om. Etter en språkstrid med Knut Knudsen på 1850-tallet, la Munch til slutt språkkarrieren på hylla og ble historiker på heltid.